Nå er det på, mann. Ja, ok, greit. Da setter vi i gang. Yeah! Yes, gentlemen! Are you ready for a song salamander in the house? Who is that guy? And make you fly? Var det bra intro? Ja, knallbra. Skal jeg fyre den av nå? Jeg bare... Stopp det.